Jeg ved det ikke. Det er også lige nu. Og hvor er det nu? Go nuts. Nej, det er ikke mere. Er det endnu? Det står på benzin. Er det der på benzin? Nej. Gjør du meg posen bak der? Ja, posen. Nei, ikke det. Jeg vil ikke helst. Bak hodet til Thomas. Kjører de revers i ringen her? Han må si det. Eller er det der som sier det? Ah, kom igjen. Det var jo bare, på ei side. Jeg parkerer der, det er det. Det er vel da... Jævla... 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 Minni da? Ja. På Tago. Ja. Eller skal vi kjøre den? Ja. Så ut til veien og til høyre. Vi skal så elendig i hvert fall. Ut til veien og så til høyre? Hvor din er sånn også? Ja. Er det ikke peiling? Nei. Det er ikke noe GPS her heller også. Vet ikke den her? Hvor ligger den?
for at få alge til rummet. Så du har høyt opp eller lavt nede, eller om du har... Det er basic instructions, tenkte jeg. Her er det parkeringshus. Ja. Ja. Så det er, vi kjører inn på parkeringshus nå. Hva er det vi... Ja, det er jo fancy en bombe og noe greier her. Hilton Imperial. Jeg trykker på hva det er her. Ok, du trykker på en knapp, sier han her. Da trykker på knappen. Nå kommer han timen. Ja, nå kommer han nå. Den har heis i midten her. Parking. Skal du heise her? Nei, jo, der heis, ja. Ja. Kan du kjøre inn i den? Parking level minus 2. Ja, men da gjør vi det. Det er før. Er det bare å kjøre hen til Thomas seg selv? Hvem skal vi i den? Bare for gøyere gjør du. Ja. Ok, da får han kamera, Thomas. Vi finner ut av dette. Ok, ha det. Trykk. Du må trykke på hvordan han kommer kom ned. Det er sant, du begynner å gjøre. Det er fantastisk. Ja, da skal vi kjøre heis, tror jeg. Da skal jeg egentlig hans filme med det lille kameraet. Eller telefonen. Egentlig det lurer jeg nesten. Hvis jeg filmer det store. Do not in park in front of the elevator. Det skjedde jo ikke så mye her, da. Hva sa det kom hen en mann og ordnet det? Ja, da er vi på minus 2 nå. Nei. Minus 1. Denne spør jeg. Nå er vi på minus 2. Vi er jo minus... 1. Nei, minus 1, da. Nei, minus 1. Er det ingen plass å ha? Du kan ikke bare stå der. Det er greit. Sitte i bil, må du ikke det? Nei. Vi vil ha kamera da. Ja. Yep. Let's roll, bitches! Ok, boss. Faen. Nei, helt til bonden. Trykker du oss ned? Hva? Hva? I heis med bil. Skal jeg tute? Hva er det på? Vilke er med? Det var fett. Det var for... Den har jeg sett før. Den har jeg sett. De har bare kjørt her. Den var ledig. Og så... Er det en parkeringsplass? Det er bedre rett og slett den grå der. Hvis bare rygger nå. Helt bak der. På siden av BMW 1, så er det BMW med skiboks. På siden av den. Det er jo ledig der, er det ikke det? Så sånn ut. Parkerer! Skal du bare stå der? Nei, stå inn der. Jeg ser noe greier. Hva er du da? Du så ikke det veldig greit, du, egentlig. Jeg må ha noe hjelp bak der. Bare svinger det. Ja, gøy. Det der er det greit, men jeg ser ikke bak.
Hæ? Kør frem. Han var god på dette, Steffen. Hold kjeft. Gå ut. Han er sinnet. Dritsur. Ja, vi skal ikke vaske han ut. Nei, ok. Bare ut det inne. Jeg tror det blir støkt da. Var det ikke det, men? Nei. Så tar jeg en del på bakgrunnen. Ok. Får du ut tingene?